Ah, oui, il est bien. Veldig bra, Roger. Kom igjen, gutter! Kom igjen! Bra jobba! Faen var bratt, ass! Kom igjen! Ser du noen lenger bak i bakken? Nei! Kom igjen! Snart oppe! Kom igjen! Bra jobba! Kom igjen! Hallo, Frank! Hallo! Der er du, der ja! Ja, da er Roger rett ned i bakken her. Ja! Greit! Kjør litt opp på siden. Kom igjen! Ja. Faen, det er bra! Det er ikke lenge igjen nå. Du ser bra ut, Roger. Det er ikke langt opp nå, altså. Ja. Sterkt gjort, ass. Han er rett ned i bakken. Han er i oransje. Ja. Så du ser den veldig fort, altså. Ja, bra kjørt! Kom igjen! Ja, hvis du ser en oransje drakt. Ja, det er nede. Hva synes du om broderen, Frank? Nei, jeg synes han er sterk, ja. Ja, det er flott, ja. Bra jobba, gutter! Kom igjen! Nå kommer en bulldozer bak dere! Nå må dere dra på! Bra, Roger! Bra jobba! Da kommer vi igjen.
Bra trøkk, kom igjen! Bra, Roger! Kom igjen! Bra, Roger! Skal du bort på stevneplassen nå, eller? Ja, jeg skal bort her. Ja, vi er bort på intervjuen, da. Ja. Det er veldig spennende å høre hva du har å si. Det er jo ikke så dumt, men bortsett fra akkurat det lille mist der oppe, så gikk det bra. Jeg er veldig fornøyd. Hva synes du, Halvor? Skulle du vært med selv? Nei. Nei, ikke heller. Ja, det hadde jeg jo. Ja, det du har tatt grusa med en time, du vet du. Nei, det er det. Det er ikke godt å si. Ja, jeg har hatt sånne Achilles-trøbbel, vet du, så det går ikke. Jeg skal operere nå begynnelsen av september. Ja, ikke sant. Men, ja, moro å se deg også da, faen lenge siden, ass. Ja. Kult! Ja, gratulerer! Hva var tida, sa du? 2.49. Ja. Fatteren kom nå! Men da stikker jeg. Vi snakkes da! Ja, jeg legger det på YouTube. Gratulerer, altså! Ja, det var herlig! Var det noen steder? Var det noen problemer noen steder? Ja, selvfølgelig. Det gikk jo for fort hele tiden. For jeg fikk jo hjulene i alle motbakker, ikke sant? Jeg sykler over enden hele tiden. Ja, du gjorde det, ja. Hadde du høy puls og sånn, ja? Ja, jeg hadde høy puls på 155, tror jeg. Men det er brått i maksepulsen min, da. Ja, det er det. Ja, jeg har 200. Har du lyst til å kjøre meg hjem? Hvor bor du? Åsesgate. Hvor er det? Hjemse. Ja, jeg skal hjem over der nå, ja. Ja, men da snakkes du og gratulerer nok en gang, da. Kult, ha det! Frank, ha det bra, da. Snakkes!